Så da det litt oppgaveløsing. Vi skal se på oppgaver til uke 38. Kanskje bare ta litt lys her. Så det en containerhavn her da, hvor man skal ha containere av skip og det en variasjon da I hvor lang tid det tar å losse hver container. Så vi lager en, dette oppgave 38.1. Beskriver tiden det tar å losse en container fra båten og ned på kaja med en variabel som vi kaller for x. Og så har man funnet ut at x kan beskrives med en normalfordeling som har forventet verdi 210 og standardavvik 40. Og så antar vi at for hver ny container så lossetiden uavhengig av hva som har skjedd før. Så om det tar lang tid med en container så har ikke det noe å si for tiden på den neste. Så på A her. Så skal man bare finne sannsynligheten for at det tar mer enn 4 minutter å losse en container. Det da selvfølgelig sannsynligheten for at x større eller lik 240. X måles I sekunder her. Så vi må om eller oversette 4 minutter til sekunder da, for at det skal bli riktig. Så her jo typisk det hvor man lett kan gjøre en feil, for da man bare setter x større enn 4, men man må tenke på at det skal være riktig enhet her. Sånn. Og siden x normal, så det jo bare å standardisere dette her sånn. Og regne på dette. Så vi trekker fram y og deler på sigma på begge sider om å beholde den ulikheten. Så ser du at vi får en standard normal der, og så får du et tall her sånn, som blir 240 minus 210 delt på 40. Så det blir akkurat 30 delt på 40, altså 3/4 deler 0,75. Så må vi bare gå inn I normaltabellen og finne sannsynligheten for at z større eller lik 0,75. Og den blir noe sånt som 0,2. Ja, 0,23 omtrent. Ok, så på B her sånn, så det spørsmål. Vi har en normalfordeling med forventet verdi 210. Standardavvik på 40. Og siden det en normalfordeling, så har den jo på en måte ubegrenset utbredelse, så det en viss liten sannsynlighet for at x faktisk blir negativ. Sannsynligheten for det kan dere finne med å standardisere og så bruke, da kommer dere utenfor tabeller I boka og sånt nå. Det her tilsvarer z mindre enn minus 5,25, tror jeg. Og kjennskap til standard normalfordeling, så vet du at du har noe sånt som 5 standardavvik nedenfor forventningsverdi, det fryktelig lite sannsynlig. Så svaret her sånn, det blir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 nuller, og så kommer det noe tall. Så det I praksis 0. Så det betyr at den modellen her, den forteller oss at ok, det kan skje teoretisk, men det vil I praksis aldri skje, for det så usannsynlig. Så den normalfordelingen her sånn, den ligger her oppe. Og det vil I praksis aldri hende noe her nede mot null her.
Så det kan være greit å bruke det som en beskrivelse, selv om den teoretisk sett har en liten svakhet. Ok, skal vi se hva skjedde nå. Ja, fortsetter med disse containerne. Når det en båt som skal levere 50 containere på C. Vi skal plukke av den båten 50 containere og la K være antallet av disse som det tar mer enn 4 minutter å losse. Ja vel, hva blir dette her for noe? Hvis du tenker over det, så blir det en situasjon hvor du skal losse en container, og da det to alternativer. Enten så det mer enn 4 minutter, eller mindre enn 4 minutter. Så det skjer en av de to tingene, og vi vet at lossetiden uavhengig, så dette skjer uavhengig fra container til container. Og antallet da, når du gjør 50 sånne forsøk, det bør bli binomisk. Så n antall forsøk, og p nettopp sannsynligheten for å få mer enn 4 minutter på en enkelt container, og det var det vi hadde oppe i punkt A, så det 0,227. Ja. Forventet verdi og standardavvik, det finner vi streit med vanlige formler for en binomisk fordeling. Det ikke så mye å si om det. Bare å sette inn i formelen og finne tallene her. Finns sannsynlighet for at K null, at det ingen av de 50 som bruker mer enn 4 minutter. Ja. Her fungerer det ikke så godt med disse tabellene, fordi vi har en P-sannsynlighet som ligger litt utenfor. Disse tabellene har bare noen enkelte sannsynligheter, men vi kan gjerne bruke Excel da, i praksis. Eller kalkulator som regner binomiske fordelinger. Og du finner at sannsynligheten for K null, den sannsynligheten i praksis også null. Og det virker rimelig siden det 22,7% sjanse for at en container går her sånn. Og så teller du antall på 40 eller 50 forsøk, og at du da skal få null, det kan ikke skje særlig ofte. P av K lik 10, eller større enn lik 10. Ja, da tar vi en liten mellomregning. Husk at dette en diskret variabel, den kan ta verdier 8, 9, 10 og så videre. Så det motsatte at K større enn lik 10, det at K mindre eller lik 9. Og dette blir, denne regner du med Excel og får. Ja, svaret står i løsningsforslaget her, 0725. Det ligger også en Excel-fil i den uke 38-mappa i Fronter, som viser utregninger for dette. Sånn. Hvis dere trenger det. Ok, videre. Fortsatt 50 containere skal av en båt. Nå ser vi på total tidsforbruk for disse 50 containerne. Nå antar vi at de lastes på, med én kran eller noe sånt, sånn at dette her skjer etter hverandre. I praksis så vil det kanskje ofte være parallell kjøring med kraner, men la oss si at det går i rekkefølge. Sånn. Så T, da har vi kommet til F allerede. T totaltiden, og så summen av de 50 variablene der, sånn. Så n 50.
Og så det spørsmålet om forventet verdi for T og standardavvik til T. Så da, ja, da har vi noen regler her sånn. Forventet verdi for en sum av variable, det vil alltid være lik summen av de enkelte forventningene. Så dette blir forventet verdi på x1 pluss prikk, prikk, prikk opp til forventet verdi på xn. Og siden alle disse like og har samme forventning, så blir det bare 50 ganger, la oss si forventningen på den første da, en av de. Og det 50 ganger 210. Så det blir en hel masse sekunder, det blir 10.500 sekunder. Og da det ofte fristen å regne om det til minutter for å få en litt hyggeligere tall. Det 175 minutter. Standardavvik til en sånn sum, da må vi være litt mer forsiktige. Hvis de uavhengige, så blir variansen til en sum lik summen av enkeltvariansene. Ja, jeg klarer ikke å bestemme meg om jeg skal bruke rett eller runde parenteser. Og dette her altså bare hvis variablene uavhengige. Hvis det avhengighet mellom de, sånn at det noen korrelasjoner som kommer inn, så kommer det inn noen sånne kovarianseledd i den formelen her sånn. Men hvis det uavhengighet, så det greit. Og dette altså variansen til t som står her. Standardavviket selvfølgelig kvadratroten av det. Det blir kvadratroten av dette. Så det blir kvadratroten av, og dette 50 tall som like da, siden det samme fordeling på alle. Så det 50 ganger sigma i a-en. Så vi kan da ta roten av 50, og så blir det sigma, roten av sigma i a-en jo sigma. Så roten av 50 ganger standardavviket til en variabel. Og det blir 282,8 sekunder, 4,71 minutter. Ok. Så da har vi T, vi kjenner forventningsverdien til T, og vi kjenner standardavviket. Og her det spørsmål i punkt G da, også finne en slags sikkerhetsmargin som gjør at vi kan være 95% sikre på å få unna alle disse 50 innenfor den sikkerhetsmarginen. Så dette typisk noe som man kan tenke seg å regne på i logistikksettinger for eksempel. Du vil gjerne ha litt marginer, sånn at du ja, du kan kjenne sannsynlighet for å bli ferdig innen en viss tid, og så videre. For å kunne finne den, så må vi også vite fordelingen til T, ikke bare forventningsverdi og standardavvik. Men her det to ting egentlig vi kan berge oss på. For det første så det jo sum av normalfordelte variabler. Blir direkte normal, selv om du bare har to av dem. Men vi har i tillegg så mange som 50, så da kunne vi uansett brukt sentralgrenseteoremet. Så selv om disse hadde hatt en annen fordeling, så ville summen blitt noenlunde normal. Så da sitter vi med en normalfordeling her med 175 minutter i forventningsverdi og et standardavvik på 4,71 minutter, og så det spørsmål. Dette altså fordelingen til t-variabelen. Spørsmålet blir da, hvis vi setter 5% så
sannsynlighet der oppe. Hva skal den magiske grensen her være? Da blir det jo bare å gjøre det lille regnestykket igjen. T større lik T0. Standardiserer dette sånn, så får du T minus forventningsverdi til T, delt på standardavvik til T. Det blir en standard normal variabel. Og den skal da være større lik T0 minus my T, delt på sigma T, med sannsynlighet 5%. Så da vet vi at vi må ta det tallet der sånn, som skal skjære at 5% i standard normalfordeling, det må være da lik set 0,005. Kutter i standard normalfordeling, så kutter vi av 0,05 med verdien 1,645. Det den samme som det. Så det betyr at det hele her betyr at T0, vi må løse ligningen da. T0 den ukjente, my T og sigma T, og den kjent. Så vi får my T pluss Z 0,05 ganger sigma T. Og så det bare å sette inn tallene her sånn, 175 og så videre, så du får 182,75. Så du kan merke dere at den type formel her sånn, det kommer alltid når du snakker om en normalfordeling med gitt my og sigma. Og jeg skal kutte av for eksempel 5% her oppe, så må du bare starte på my som et nullpunkt, og så legger du til så mange standardavvik som du ville gjort på en måte i standard normalfordeling. Så her legger vi til 1,645 standardavvik over my for å kutte av 5%. Og du ser at den formelen er jo helt generell, uansett hva my T og sigma T er, så funker det. Yep. Så det var oppgave 38.1. Det var en liten sånn reprise fra statistikk 1 i hovedsak, med spille med litt forskjellige fordelinger, med summer av variabler og så videre. Vi går videre med 38.2, det samme setting. Så X er som før, det er å få denne containeren fra båt til ned på kaja, eller ned på et kjøretøy sannsynligvis på kaja. Og Y er tid det tar for å få den fra den plassen på kaja og til der den skal lagres i havneområdet. Og vi antar at også Y er normalfordelt med gitt forventningsverdi og standardavvik. Så 400 der og 70 på standardavvik. Da blir tiden totalt fra båten til lagringsplassen, selvfølgelig summen x pluss y. Så på A her sånn, det blir vel nesten, ja, det blir noe vi tok opp i første oppgave også, men hvis x og y er uavhengige, hva blir forventet verdi og standardavvik til v? Jo, en forventning av en sum, da kan du bare ta det ledd for ledd, som den gjelder alltid. Hvis de er uavhengige, så kan vi også summere variansene direkte. Og så for å finne standardavvik, tar du da bare kvadratroten av det. Så variansen til x var 40 an, og til y var 70 an.
summer dette og så ta kvadratrot så får du 80,6 på standardavviket til V1. B. Det kan være rimelig å tro at du har noen veldig tunge containere som bruker lengre tid både fra båten og ned på kaja og også fra båten også inn I, til plass I havna. Prøv å forklare hvorfor vi da vil få korrelasjon mellom variablene X og Y. Og blir den positiv eller negativ? Det litt, kanskje nesten litt sånn, så opplagt at det litt vanskelig å forklare, men man må bare tenke seg at du har noen tunge containere og noen lette her bortover. Og Det klart, sånn som det står bare, så vil da typisk X være stor og Y være stor her. X liten, Y liten. Her. Så på grunn av den sammenhengen så vil da store verdier på X falle sammen med store verdier på Y og tilsvarende små verdier på Y sammen med små verdier på X. Som betyder att vi får en positiv korrelation. Så hvis vi tegner upp x och y så har vi nu här en stor container som tar lång tid bägge steder och små containerer tar kort tid bägge steder. Så får du selvfølgelig mye tillfällig variation säkert I detta. Men man kan gjette på ett eller annet bilde sånn här. Så her et godt eksempel på to variabler som korrelerte uten at det en årsaksvirkning fra X til Y. At kjøretiden I havna blir stor, det kommer ikke av at lossetiden var stor på den containeren, men det kommer av at den faktisk var påvirket av en annen variabel som tyngden. Så hvis vi sier at dobbelt ved vekten, så det en, det vi kaller for en skjult variabel som påvirker to andre variabler på samme måten, som gjør at de to blir relaterte på, eller korrelerte. Da. Så det en veldig viktig ting, det skal vi snakke litt mer om senere når vi begynner med regresjon. At en sånn korrelasjonssammenheng, det ikke nødvendigvis en årsakssammenheng. Men det var noe greit her. Så på C. Hva skjer med forventet verdi og standardavvik når X og Y korrelerte, altså sammenlignet med det vi fant I A? Ja. Forventet verdi, den blir den samme. Vi bare summerer EX pluss EY. Spiller ingen rolle om de korrelerte som var det. Men variansen må vi passe på. Så variansen, den generelle formelen for variansen til en sum. Og der det trykkfeil I løsningsforslaget på fronter. Der står det bare var x pluss var y pluss kovarians. Det skal være to ganger kovariansen I den formelen. Så vi summerer her sånn. Og så tar vi med to ganger kovarians. Så det den generelle formelen, og da ser du også hvis de ukorrelerte, altså uavhengige, så kovariansen null, og du kommer tilbake til den enklere formelen, men dette det generelle. Så hvis disse positivt korrelerte, så blir altså variansen på summen større enn den ville bli om de var uavhengige, fordi du får et positivt ledd her I tillegg. Du kan også se fra formelen, hvis det nå skulle være negativt korrelert,
så vil variansen på summen bli mindre. Og det kommer at hvis det negativt korrelert, så har det en tendens til å kansellere ut når du summerer. Så hvis den ene stor, så vil den andre være liten, og omvendt. Når du summerer da, så får du noe som lever I et smalere område. Det positivt korrelert, så vil du typisk summere noe stort med noe stort, og noe lite med noe lite, så du får en mer strekk I summen. De helt uavhengig, så vil det noen ganger gå sammen, og noen ganger kansellere, så du får noe som midt på I forhold til det. Den formelen forteller oss egentlig alt. Jupp. Ja, da bærer det videre her. Det går bra dette. Så langt. 383. Ja. Her det å teste ut noen slags nye rutiner I havna. Så vi hadde vår gamle, kalt for mye G fra før, så var det liksom forventet lossetid. 210 sekunder. Og de tester ut noen nye rutiner som da muligens gir en annen forventet lossetid, så den kaller for my ny. Det lossetiden, forventet lossetid med de nye rutinene. Og så har vi lyst til å sjekke om det kan være signifikant reduksjon I lossetid da, etter den nye rutinen. Så det betyr rett og slett at den mindre enn 210. Så med det vi foreleste på tirsdag, så ville vi egentlig kunne satt opp en hypotesetest her og gjort det på den måten, men når dere jobbet med disse oppgavene, så kunne vi bruke konfidensintervaller I hvert fall, og det det som poenget her sånn. Vi skal finne et, ut fra data, så finner vi 100 konteinere. Vi finner et gjennomsnittlig lossetid på 190. Så her 210. Det gamle my. Her x-strek. 190. Og standardavvik I utvalget 50. Og vi skal lage et 99% konfidensintervall, og så kan vi bruke det til å vurdere om det sterk grunn til å tro på at den nye myen lavere enn 210. Så da det bare å finne riktig formel. Her kan vi bruke enten en T-fordeling eller en standard normalfordeling. Utvalget så stort som 100, så da tar vi den enkleste veien til normalfordeling. Vi må da ta Z 0, 0, 0, 5, alfa halve. Alfa blir 0,01. Og så ganger standardavvik delt på roten av n. Det formelen. Så vi får intervall fra 177 cirka til 203. Det mye tall oppå hverandre her. Her står 203. Så tolkningen vår her da blir at den nye myverdien, den ligger med rimelig god sikkerhet et eller annet sted I dette intervallet her sånn. Og siden hele intervallet ligger godt under 210, så betyr det rett og slett at med sterk sikkerhet så
kan vi slå fast den. Så detta här är på något hurtig vägen till att lage en slags hypotesetest. Så länge vi kan finna konfidensintervaller för dessa parametrarna. Ja. Jag kan se mer om det senare. Ja. Så det var hela uppgave 38.3. 38.4 har tillsvarende problemstilling. På den gamle måten så fant man at 2,5% av losseoperasjonene, kanskje tenker jeg at det 2,5% av containere som blir losset, får noen slags småskader. Så det blir en sannsynlighet på 0,0025 for å pådra seg en sånn type skade. Så det var dette man jobbet med før. Og når lossehastigheten eller lossetiden går ned, så går ting fortere. Det da en konsekvens at det blir mer skader, for eksempel? Det kunne man da også undersøke ved å ta et utvalg og kikke på det. Så man ser på 500 testcontainere med nye losserutiner. 19 fikk skader. Og vi skal finne et 95% konfidensintervall. Og står det faktisk ikke noe parameter her? Jo. Ja, det er den P-en der vi ute etter, da. Det vel opplagt. 95% konfidensintervall for P. Så spørsmålet, P redusert, eller kan vi ikke si noe? Da blir spørsmålet, P mindre enn den gode gamle 0,025-sannsynligheten? Tja. Ja, det faktisk ikke det det spørres etter. Det mer generelt om den blitt noe forskjellig, større eller mindre da. Skaderisikoen redusert, økt, eller kan vi ikke si noe? Ok, vi må regne ut da. Her har vi et utvalg, ikke sant? Så egentlig tenker vi oss en populasjon av alle losseoperasjoner. Og så tar vi et utvalg på 500. Og ser på andelen i det utvalget som fikk skader. Det var da 19 ut av 500. Så P hat, ja, jeg skriver det her. Det blir da 19 over 500, og det faktisk litt over den gamle grensen. Det var 3,8% i utvalget fikk skader, og så er spørsmålet, dette på noen måte signifikant? Her var den gamle 2,5%. Her vårt p-hat. 3,8%. Og så spørsmålet, hva nå feilmarginene her? Så hvis vi lager et 95% konfidensintervall, så jo det på den formen her sånn. Så det den fra normalfordelingen, Z0025, og så det kvadratroten her sånn. Så jeg tror ikke jeg skriver opp det her nå, men vi ser at vi får intervallet, konfidensintervallet blir fra 0,21 omtrent. Og helt opp til 5,5 på cirka. Så mulige verdier for den nye p-parameteren ligger da sannsynligvis noe sted i intervallet her sånn. Og du ser at vår gamle 2,5 en av de mulighetene, så vi har ikke noen grunnlag for å si at den nye forskjellig fra den gamle. Det godt mulig at dette en riktig verdi.
Ja. Så da lurer jeg på om vi skal ta oss bare en liten pause her, ja. Og så ta resten.